Sånn. Da er vi klare. I dag skal vi lage noe vi aldri har gjort på kanalen. Vi skal faktisk bake litt. Og jeg skal lage noen, hva er det jeg liker å kalle det? Fagels. Det er ikke ekte bagels, men nesten. Ikke nesten, for det er bare yoghurt og mel og bakpulver. That's it, og sikkert en liten skvett med salt, som jeg glemte å ta fram. Det har vi her. Sånn. Oppskriften har jeg fått av kona mi. Du kan også se hennes versjon på hjemmebakt.com, eller du finner det på Instagram-kontoen eller Facebook hjemmebakt. Skal legge under, ja. Yes, da er det bare å begynne å måle opp. Da trenger vi yoghurt, 250 gram med gresk yoghurt. Det var ikke til å skru på. Sånn. Og det her blir altså så godt. For det her har jeg selvfølgelig spist mange ganger, for det er veldig lett å lage. Og det er ikke noe heving, og det her lager du når du skal ha det. Nullet jeg den ut nå da? Det gjorde jeg. Er det ikke mer? Det er jævlig spennende. Ja, ja. Hva har jeg klart meg med det? Nei, 250 gram skal jeg ha. Det klarer jeg ikke med det. Da vil jeg ha en ny igjen. «250 gram. 250 gram. Der. Sånn. Og så skal vi ha mel. Skal vi se. Da nuller vi ut igjen. Da har vi 250 gram der. Nuller vi ut den igjen. Og så skal vi ha 180 gram hvetemel. Da tar vi herfra. Nå er det om å ikke ta for mye da, for det blir bare plunder. 180 gram. Hoppa. 50. 60, 70, 77, 80. Sånn. Kvelde møllemelet, beste melet som finnes. Syns vi her i huset, vel å merke. Sånn, litt bakpulver. Den var ikke åpnet. Mye står det. 1 teskje. Også kalt 5 milliliter. Sånn. Hvor mye salt? En halv teskje salt. Sånn. Ikke noe hevemiddel, ingenting. Det er superenkelt. Røre. Og da pleier jeg. Det her blir usedvanlig grisete, og jeg må bruke hendene. Av med ring, av med klokker. Vaske hendene ordentlig. Og akkurat her, jeg som vanligvis ikke er så nøye med sånt, selv om dere bare tror det, men jeg er ikke hysterisk, så tror jeg det her, akkurat den ringen, tror jeg er viktig å få, altså, for der tror jeg det, holdt på å si det, den tror jeg ligner på en, hva heter det, på en fjernkontroll. På den var ikke rein. Finner vi en til. Det er liksom sånn i runden. Etter helsike, eller vi tar den. Sånn. Det her, sagt på forhånd, blir noe ordentlig gris. Det er liksom det ene som kan være litt sånn abre med det. Ja, vi prøver oss med fingrene med en gang, vi driter i det. Sånn. Vi tar bare fingrene i. Så får det bare henge seg fast. Og det trenger ikke knade noe særlig heller, skal bare få det sammen. Jeg har gått i kurs nå hos kona mi. Det kan hende vi skal begynne å prøve å lage noe brød og litt sånn også etter hvert. Jeg må finne...
Grunnen til faen fikk jeg hår i munnen. Grunnen til jeg sliter noen ganger med å få laget ferdig videoene, fordi en del av jobben jeg gjør på kvelden. Og da blir det vanskelig, så jeg tenkte jeg skulle finne litt sånne ting som jeg kan gjøre på formiddagen. Så akkurat nå, så det formiddagen. Når jeg får med alt melet bare. Og da kan det være sånn som brød, det kan være litt lunsjer, litt sånne type ting. Så var det en som også lurte på om vi kunne kjøre noe. Det var riktig nok bare én, men det gjør ikke meg noe, liksom. Jeg synes det var en god idé, så da tar jeg den som en god idé. Og det var å lage litt sånn meal prep, for det er mange som gjør. Jeg gjør jo ikke det da, for jeg eter jo bare akkurat når det passer meg, liksom. Men jeg vet det er veldig mange som meal prep for, spesielt som bor alene da, og unge for eksempel. Nå begynner han å bli seig, nå begynner han å bli fin. Så har jeg vasket den, tror du? Ja, det har jeg. Pass meg på hendene. Og så det sikkert noen unge der ute som kunne tenke seg å lage den maten, hva skal jeg kalle det? Lage litt ferdig mat, sånn at vi for eksempel kunne lage en gryterett eller en suppe eller et eller annet som kunne på en måte få lov til å stå hele dagen, da, holdt jeg på å si, som kan dele inn i porsjoner. Nå bruker det å varme opp. Hvis jeg trenger litt mer langt, mørkt hår. Det jo veldig spesielt. Litt mel bare på her sånn. Ikke så mye, bare sånn at vi har litt sånn. Det ikke den mest handy posen da, det kan jeg si med en gang. Sånn. Der, og så skal den her nå bare lages til en ball da, forhåpentligvis. Sånn, ikke så mye mel, vi kan ha noe mer mel enn nødvendig. Deler vi den i 4. Vet du hva, her ikke jeg sånn supernøye altså, skal jeg være helt ærlig. Det ikke viktig, men så jeg lager bare 4 sånne fagels. Den her kan du bare gange opp til du blir blå i ansiktet. Men jeg hadde vel nesten ikke trengt den, tror jeg. Men den der. Så skal vi se om jeg greier å vise det. Hvordan vi lager sånne bagels. Hvordan jeg lager sånne bagels. Sånn, tar jeg bare tomlene, trykker den inn. Og så begynner jeg å lage et hull sånn. Så legger jeg den bare der. Og her, ikke nøye i det hele tatt. Sånn. Og her blir jeg bare seire og seire. Og det her skal ikke være it's not a game of prettiness. Det her bare å gjøre sånn som du vil. Ikke sikkert du trenger hull i de heller. Men de blir jækla fine når de kommer ut, altså. Om den skal stå på 200 grader, det ser jeg den gjør. Eller den satt jeg på 200, det var den som peip i stad, hvis dere hørte etter. Sånn, så jeg bare river liksom hull i de sånn. Litt mer på hendene. Så her, cirka. Så der. Og så skal de pensles med egg. Så skal vi se. Jeg må ha noe å slå de oppi da, så mens jeg... Skal vi se. Hvis jeg bare slår de oppi der. Sånn. Sånn. Et egg. Jeg glemte å ta noe pensle med også. Da får vi se den her igjen da, forrige videoen, for de som lurer hvordan det her fungerer. Så har jeg vist det ganske godt på den forrige videoen.
Skal vi se. Sånn. Da tar vi en gaffel der. Så der. Der. Røre. Her vet jeg det er mange forskjellige triks. Og hvis det er noen konditorer der ute som ser på, eller som er veldig glad i å bake, jeg vet det er vanlig. Noen tar litt melk i, noen tar litt vann i, og noen tar litt salt i. Og jeg tror ved å ta litt salt i, vi skal prøve det nå. Jeg tror hvis vi tar bare liksom, ikke noen mengder, men bare så vidt det er litt salt, så mener jeg at det skal ødelegge litt av strukturen i egget, som gjør at det blander seg bedre og lettere å smøre. Dette er bare en, ja visst, rakkeren. Det skjedde med en gang. Så det funker. Sånn. Og så bare pensler vi de litt godt opp og sånn. Det gjør ikke noe om det er litt overdrivet mye egg på de. Det gjør ingenting, det blir bare godt. Ser du hvordan ikke det egget henger i sånne, jeg vet ikke hvor mye dere har gjort der, men litt av problemet er at det ofte henger masse egg. Men nå blir det liksom mer enkel struktur på det. Og så skader det ikke med litt salt oppå her, det bare kommer jo til å gjøre smaken enda bedre. Men det er små mengder salt. Men det kan godt hende vann eller melk gjør samme. Vi kan få det ned på siden og få litt godt med egg på det, blir godt. Sånn, og så er det 200 grader, skal vi se, jeg har jukselapp. 200 grader i 20 til 24 minutter. Her er det veldig viktig å huske på at, jeg holdt på å glemme det. Her er det veldig viktig å huske at ovnen din avgjør. Det er ikke sikkert det er 200 grader når den står på 200 grader, ikke sant? Og det er ikke sikkert det er 250 grader når den står på 250 grader. Ikke sikkert det er helt jevnt varme og alt det her. Så du må bare se. Den skal få en gyllen, fin farge. Så da smeller vi bare inn. Inn i ovnen. Sånn. Litt vanskelig oppi huet på meg da, at ikke de står på midten, men det får bare gå. Dere skjønner hva jeg mener. Herlig, da skal jeg rydde litt, gjøre klart. Den skal stå i dag, som sagt, i 20-24 minutter. Når vi er tilbake igjen, skal vi tilberede de på litt forskjellige varianter. Da ses vi. Sånn, da er vi tilbake. Jeg kan bare starte med å si at de ble ikke helt sånn som jeg hadde håpet på. Jeg burde hatt litt større hull i de, men hvem bryr seg? Så vi kan se antydning til hull i noen av de. Ja, kjører den. Vi skal kjøre et par varianter som jeg... En kombinasjon jeg synes er veldig godt, og det er sennep, ost og skinke og litt salat. Og så skal vi lage en jækla enkel en, som jeg også er veldig glad i. Vi vil skjære over og se om det... De her har jeg spist mange ganger, og siden det er bare yoghurt i de, så hender de har en liten råran. Det har ikke den. Dette ser godt ut. Nå slapp jeg det hullet i midten da. Det fikser vi. Sånn. Litt sennep. Da bruker jeg et sennep i stedet for smør på den varianten her. Sånn. Ikke sånn veldig mye, det skal bare være et lite hint i bakkant. Så der, litt salat. Sånn. Skinke. Godt med skinke. Sånn, ost. Lokk. Jeg tror kanskje jeg vil ha litt sennep på toppen nå, jeg. Sånn, så smaker vi til slutt. Så det er den ene.
Og den andre, det kanskje favoritten min til lunsj. Hvor sunt det det kan vi jo kanskje snakke om en annen gang, men det jeg pleier å gjøre, da pleier jeg å ta litt meierismør, som jeg måtte gjøre sånn med for å få det romtemperert. Og så bare smører jeg det på så godt jeg kan. Skal vi se om jeg greier å få det til å legge seg. Ja, det gjør ikke noe, det litt sånn godt med meierismør. Apropos sunt, mener jeg. Sånn, fy fader. Kjenner jeg skjelven? Nå fikk jeg lyst på lunsj, ja. Det ikke noe å lure på det. Dette blir jo veldig enkelt, sånn smaksmessig. Så tar jeg litt molden salt. Bare litt grann. Oppå sånn. Og det godt, det. Excellent. Så tester vi den her. Det så godt. Med sennep på ost og skinke. Men husk her da. Her kan dere gjøre hva dere vil. Smøre det som dere vil. Det kjempeenkelt. Nå tok det fader lang tid tok jeg. 15 minuttene på å blande alt. De hadde 26 minutter i ovnen. På 200 grader. Jeg lot de hvile i cirka 15 minutter. Og så kjørte vi på. Så da blir det kanskje første videoen på kjempelenge som vi avslutter her. Men de to til Hege. Og hun kan smøre hva hun vil på de selv. Så da tar vi den her. Vær snill med hverandre. Og kos dere. Dette enkelt, deilig på en formiddag på helga å lage. Så, men vi kan ikke la være. Vi klare? Da det lunsj, Hege.